Så har vi kommet til hypofyse baklappen. Da har vi hormonet ADH, antidiuretisk hormon. Og det hormonet er viktig for å regulere kroppens salt- og væskebalanse, det vi kaller for osmolaritetsregulering. Du har sikkert lagt merke til at noen ganger så er urinen din veldig lys, og du har mye urin. Andre ganger så er den konsentrert. Og det typiske er jo at morgenurinen er konsentrert, ikke så konsentrert som dette her, men dette bare viser for å vise hvor stor forskjell det kan være i urinproduksjon i løpet av et døgn. Du kan tenke deg at du for eksempel har omgangssyke, du har kastet opp veldig mye, fått i deg lite væske. Da er det veldig fint at kroppen hjelper deg til å spare på væsken ved å produsere antidiuretisk hormon. Antidiuretisk hormon, det påvirker nyrene til å bli mer... altså det epitelet hvor vanntransporten skjer, det blir mer gjennomtrengelig. Det åpner seg opp, og så suges det vann opp fra nyrerørene og inn i blodbanen, sånn at man får mer vann i blodet, og da blir det mindre vann ut gjennom urinen, og urinen blir konsentrert, og også i en mye mindre mengde enn hvis du har drukket 2 liter vann på styrten. I løpet av kort tid, da kan urinen bli veldig tynn, og det blir et stort volum. Så ADH er kjempeviktig for å hjelpe oss til å spare på vann når vi er i behov for det. Så har vi mitt favoritthormon, oksytocin. Det har viktig funksjon under fødsel, for at barnet skal kunne komme ut av fødselskanalen, så må det veldig mye muskelaktivitet til. Ordet fødsel på engelsk er jo labor, så det er jo egentlig et veldig godt uttrykk på hva dette egentlig er. Og da er det sånn at oksytocinet skilles ut fra mammans hypotalamus og ut gjennom hypofysen og virker direkte på muskelcellene i livmoren, sånn at de trekker seg sammen. Og det er også andre hormoner som prostaglandiner som ved en positiv feedback påvirker oksytocinen, og da vil barnet til slutt bli født. Og oksytocin er også viktig for å fremme sekresjonen av brystmelk ved amming. Det er sånn at når barnet suger, så vil oksytocinet gjøre at melken slipper lettere. Og det vil også påvirke prolaktinet, at man lager mer melk. Jo mer barnet suger, desto lettere, eller desto mer melk vil mammaen produsere. Så det er jo viktig, men det som også er så fint med oksytocin er at det er et velværehormon. Det er sånn at ved kroppskontakt, massasje, klemmer, seksuell stimulering, orgasme, så får vi oksytocinutslipp. Så det er bare om å gjøre å skaffe seg mest mulig oksytocin hver dag ved å klappe et kjæledyr eller den du er glad i. Det er et rent sånn overskuddshormon. Oppsummert så er det 8 hormoner som dere skal kunne. Det er de 2 som lages i hypotalamus, nemlig antidiuretisk hormon, som påvirker nyrene til å øke vannopptaket. Det er oksytocinet som påvirker muskelsammentrekninger under fødsel, og det er oksytocinet som gjør at den melken som blir produsert kommer ut gjennom melkegangene når babyen blir ammet. I hypofyseforlappen så lages adrenokortikotropshormon som får binyren til å produsere kortisol. Det er veksthormon, growth hormone, som påvirker muskel og skjelett til vekst. Vi har follikkelstimulerende hormon og luteiniserende hormon som påvirker testiklene til å produsere sædceller og
da dannes det mannlige kjønnshormonet testosteron. Og på samme måten så vil FSH og LH påvirke kvinnens eggstokker til eggløsning, og det påvirker hormonene i livmoren etter hvert. Og vi har prolaktin som danner selve melken. Og tyroidastimulerende hormon som påvirker skjoldbruskkjertelen til å lage tyroksin som påvirker stoffskiftet.